Det har vært sagt flere ganger her i dag og understreket at enkeltmannsforetak de en viktig bidragsyter i næringslivet. Og det viktige initiativ som tas, og de viktig start på mange av de store, eller i hvert fall de større selskapene som vi har i dag. Det startet med enkeltmannsforetak, det startet med en idé, et engasjement, en innsats og noen som var villig til å ta risiko. Da det, som min forgjenger på talerstolen også sa, skremmende å høre retorikken fra SV, som altså ser helt bort ifra den gruppen enkeltmannsforetak, som altså har skapt disse verdiene, men bare snakker om svartmaling og enkelttilfeller som faller utenfor det systemet vi vil ha, alle sammen. Det kan vi finne i mange selskapsformer. Det som jeg også la merke til, det var at det hørtes ut her, blant annet fra saksordfører, så det var så enkelt å bare velge hvilken selskapsform jeg ville ha. Nei, det altså ikke det. For mange som skal starte opp i dag, de skal skaffe kapital, og det skal stille sikkerhet for den kapitalen. Og det gjør at mange anbefales å ha nettopp et selvstendig firma, enkeltmannsforetak, i den startfasen, og da lettere kan stille opp for kapitalen og få finansiert på en grei måte det de driver med. Da har de ikke tenkt på at dette kanskje blir en suksess som utvikler seg og andre skal overta, og da starter problemene. Når de har vist initiativ, når de har hatt en enorm innsats, når de har drevet verdiskapning og skapt noe som virkelig går, men ser at kanskje det tid for at andre overtar, ja, da får de problemet når de skal da selge dette, og kanskje har de lyst til å bruke kapitalen på nye ideer. Da forsvinner de skatt, fordi at de har ikke samme mulighet som hvis de hadde hatt et aksjeselskap. For litt siden så var det stort oppslag i Agderposten om nettopp en sånn sak. En dame, en gründer, som tok over et falleferdig bygg, lagde en flott overnattingsbedrift, og nå ser altså at hvis hun skal selge det, så forsvinner kapitalen så hun ville bruke til å starte opp noe annet. Den lokale Arbeiderpartirepresentanten De Ruyter gikk ut med store ord i avisen og sa slik kan vi ikke ha det. Dette blir feil. Dette rammer urettferdig. Siden har jeg ikke hørt noe til De Ruyter, og siden har jeg heller ikke sett noe til hans uttalelser i de merknadene som ligger i saken, og ikke hørt noe i denne sal om at en vil følge opp nettopp det at dette blir feil, dette blir urettferdig. Flere her har sagt at dette må vi se på. Allikevel så sitter de altså i denne sal i dag, antagelig da, og stemmer mot at vi skal se på det. Det må være tungt å svelge.